Velkommen til sofavisning. Jeg føler meg litt sånn fast rundt oss her. Jeg tror jeg skal bevege meg. Velkommen til Trace Museum. Vi har faktisk åpent, så det er lov å komme inn fysisk også. Men i dag så tar vi en sofavisning for dere som ikke har anledning til å komme hit. Eller ikke vil komme hit, så går det an å følge oss på direkten her nå. Jeg heter Ingrid Østerholt, og bak kameraet så har vi Marte Marita. Hei, hei. Og vi skal ta dere en liten runde i den nye utstillingen vår, som heter Portrett av vår tid, som handler om portrett. Og det er lov å stille spørsmål underveis, hvis dere har noen, eller kommentere, hvis det er noen. Så skal Marte prøve å følge med på skjermen mens vi går. Skal jeg? Portrett, det er jo en sjanger som fotografien nærmest kastet over da det ble oppfunnet for snart 100 år siden, så det har vært med oss hele veien. Men det er fortsatt også en sjanger som har kvalitet og som kan brukes på mange måter. Vi skal se på de forskjellige prosjekter her nå. På en måte man kan tenke portrett, det er i dialog med historien. Og det første vi skal vite her, det er Tonje Bø Birkeland sitt prosjekt som hun kaller The Characters. Der hun gjenskaper oppdageren som kvinne. Som vi vet så er det jo seierherrene som skriver historien, men hva med dem som utførte viktige bragder? Men som kanskje er litt sånn usynlige for ettertiden, fordi ingen har fortalt om dem. De finnes, men vi vet ikke om dem. Og her er det Tonje Bø Birkeland skriver, altså hun reiser som disse karakterene. Det er henne vi ser på bildet her, som Anna Aurora Astrup. Dette er karakter nummer 4. Her er hun på Grønland, klatret opp på en fjelltopp. Og hun foretar reisene, hun skriver historiene deres, biografiene og ekspedisjonshistoriene. Og hun har også en reisekoffert som vi ser her. Der vi kan se kamera som hun også har på bildet. Og vi kan se at hun har samlet inn både bøker og ferrotypier, faktisk portretter på metallplater, kanskje av mennesker hun har møtt underveis. Og det kan jo ta oss videre til neste prosjekt, som vi kan behandle. Dette er Hedvig Bjørn og Pablo Castilla, som jobber som virkelig jobber med historien, som jobber med 170 år gammel teknikk, som heter Våtflate Collodion. Og det kan være på en sortlakkert metallplate, sånn som her. Da kalles det ferrotypi, eller tintype på engelsk. Og det var det samme som vi så i kofferten til Anna Aurora Astrup. Og det kan også være på glass, som vi ser her. Da kalles det ambrotypi. Og da er som regel så er bildet bak, altså bak glasset er lakkert sort. Eller sånn her kan vi også se at glassplaten ligger litt utenfor en svart, et svart papir, sånn at man kan ane skyggen bak. Det er gjennomskinnelig. Og disse bildene er jo, de blir jo, det er veldig langt fra øyeblikksbilder. Dårlig lyd. Litt lav lyd når du beveger deg. Ja, jeg skal holde meg litt lav. En meteren, nei da. Dette er jo da ikke øyeblikksbilder, men bilder som, altså det er en prosess å ta et bilde. Så det blir på en måte avleiringer i tid.
Og det interessant å tenke også på at mange av disse eldre prosessene vil sannsynligvis overleve mange av de digitale bildene vi har i dag. Også de vi printer ut for å bevare. Mm-hmm. Da kan vi gå videre til neste tema, som handler om å speile sin egen tid. At det å se, bruke blikket, kan gjøre at vi reflekterer over holdninger og hendelser i, både i samtida og i fortida. Og de kan vekke følelser som gjør at vi kan bli i stand til å reagere på noen av omstendighetene. Og her ser vi bildene til Ronny Rønning fra et prosjekt han kaller Soria Moria, som videreformidler historien til mennesker som har krysset kontinenter i håp om et bedre liv. Og her får vi et glimt av en virkelighet som, som eksisterer parallelt med de offentlige rommene der majoriteten oppholder seg. Så det er altså noe som er litt på siden av det vi ellers ser. Det kan vi også se i portrettene, som ikke er helt sånn typiske portretter. Det er mange vi ikke helt kan få øye på. Og det veksles mellom landskaper og mennesker. Og det kan også være med på å formidle noe av den uroen som en del av disse menneskene opplever i livet sitt. Både som papirløse og mens de venter og venter og venter på et svar. Det er en personlig fortelling der menneskene som Ronny Rønning presenterer her, er venner som han kjenner på, som han har nært forhold til over tid. Og det vi ser nå er portretter av ungdommer. Det er Andrea Gjestvang som har fotografert disse vare og fine ungdomsportrettene. De er tatt med naturlig lys i ungdommenes egne trygge omgivelser. Og kanskje så oppfatter vi det ikke med en gang, men i det vi, det går opp for oss at dette er portretter av overlevende etter skytingen på Utøya, så får de et veldig stort alvor, disse bildene. Gjestvang ønsket å vise de helt vanlige ungdommene som var på sommerleir i juli i 2011, og som fikk livet endret for alltid. Det er også en bok som heter En dag i historien. Og i boka så kan man lese fortellingene til ungdommene, sånn som de har fortalt den til Gjestvang. Og her i utstillingen så kan man gå på hvert bilde, så er det en QR-kode, så man kan lytte til fortellingene. Og da er det ungdommer på den videregående som har lest inn hver enkelt historie. Og det går også å finne på hjemmesiden vår. Det er fint, og vi kan legge litt en linke etterpå, hvis vi ser det. Denne veggen er borte. Ja. Den er fin. Den er et lite verk i seg selv. Dette er Verena Winkelmanns prosjekt Fathers. Og mødre og barn, altså det tema mor og barn, det er noe som er velkjent i hvert fall den vestlige kunsthistorien. Veldig velkjent motiv.
Men her har Verena Winkelmann gått grundig til verks for å undersøke denne nye farsrollen, eller et nytt mannsideal, fra 2009 til 2013 så tok hun rundt 20 000 bilder av 73 forskjellige fedre og barn for å undersøke hvordan de forholdt seg til hverandre, hvordan rollen endrer seg, holder far barnet annerledes enn mor, ser det annerledes ut på noen måte. Og denne perioden i Norges historie hvor mennene fikk en stor del av mammapermisjonen, ikke mammapermisjonen, foreldrepermisjonen, har det gjort noe med det forholdet barna får til fedrene sine senere i livet? Det er spørsmål hun stiller som hun ikke nødvendigvis har svar på. Men et veldig fint prosjekt om far og barn. Og så ender vi jo med det siste temaet vårt, som handler om hvordan portrettet kan vitaliseres, hvordan man kan, eller hvordan en fagfotograf som jobber på oppdrag for et blad, for eksempel, kan ha sin egen stil, sitt eget uttrykk, og fornye portrettet. Og noen av dere kjenner kanskje umiddelbart igjen ikke bare menneskene på bildene, men fotografen. Dette er Agnete Brun, som har vært fotograf for Dagbladets Magasinet i mange år. Så hun har hatt mange, mange førstesider på portretter og portrettintervjuer til magasinet. Og hun bruker rekvisitter og steder for å fremheve personene på bildet, for å fortelle noe om de vi ser på. Og det er jo for så vidt ikke noe nytt, men hun gjør det på en måte som gir henne en helt egen signatur, som gjør det gjenkjennelig. Og det er fargesterkt, og det er lekent, og spennende å oppdage visuelt. Og så må vi si det at flere av disse prosjektene som vi har sett på nå, og noe av det vi ikke har sett på, kommer også til å bli egne sofa-visninger med, og da med kunstnerne selv. Vi håper vi skal få inn her på museet som skal fortelle om hvordan de jobber og hva de tenker om sine egne prosjekter. Så takk til dere som har fulgt med. Ingen som har noen spørsmål? Ingen spørsmål. Ingen spørsmål? Nei. Men da ønsker vi tilbake, velkommen tilbake om en uke. Allerede nå på søndag så skal vi ha et foredrag med Morten Krogvold, som vi også begynner å se på live. Han har også et eget rom her med utstilling. Det får vi også ta i en annen sofa-visning. Men vi ses igjen veldig snart. Ha det bra!